Da får vi se hva vinner her. Sivert Høyem! Moonlanding er Sivert Høyems tredje plate som soloartist. Han ble også nominert til prisen for mannlig artist i 2007. Og det er første gang han vinner Spellemannpris som soloartist. Det var litt uventet faktisk i det selskapet her. Vi får være litt kjapp og konsis. Og først så vil jeg takke deg, Cato. For uten deg og Børge så hadde faen ikke blitt noen plate. Og Kalle Gustafsson og Mathias Nyberg som er nedenunder og som kom opp fra Göteborg, de må vi også takke. Og så må vi takke John Agnello. Vi må takke Per-Erik Johansen. Han er i New York, faktisk. Så han ser ikke det her. Hæ? Og bandet. Ja, resten av bandet, selvfølgelig. Som også... Alle som har kjøpt skiva, alle som har kommet på konsertene. Vi har en fantastisk turné, og vi ser frem mot å fortsette med det. Og det var det, tror jeg. Det stemmer det. Du kan få lov til å si noe, Nordia. Jeg vil bare si tusen takk til Sivert Høyem for at jeg får lov å være med og spille sammen med deg.